var det som redde den. Er det noen som vil ha brød sine, eller bare spise som det er? Det var ingen som svarte. God mat her, ja. Dette er på islansk. Tror du jeg vant nå? Bobler er i hvert fall oppe her. Vi har jo gått på tur. Det bra, jeg tror det var bare farven som satt seg igjen litt også. Ja, ja, ja. Du vet ikke, nei. Kalt deg ut der? Hæ? Er kalt? Sitte deg ut der, skal du få mat? Kjenner du deg godt, eller? Ja, det var 3 timer siden jeg kom inn på hytta. Jeg filmer håndtaket da! Ja. Du kommer faen med å bli syk, vet du. Det var det 3 timer om å sove på gulvet i stua i natt. Du ryker enda mye da, hva? Ja, gjør det. Det ligner seg enda. Det er nesten alle jakker. Det er noen småkjølige her. Det ser farlig ut. Det er alle jakkerne mine i soveposten, jeg. Lengst ned. Det er jo drivlig, for det varmer liksom. Ja, jeg vet. Så jævlig deilig. Nei, nå tror jeg vi går og legger vår skitt. Like greit. Det er tungt å gå. Åh, jeg ser deg ikke, Espen. Der var du. Du er temmelig kammerklart der du står nå. Mye snø, vet du. Herregud. Ah. Begge. Her er Norge. Der er Sverige. Vi går på grensa. Langt oppover der. Nå skal vi gå på toppen. Så skruer vi nedover skapen her sånn. Ned mot hytta. Her. 2 timer i gang i hvert fall. Kommer det noen? Hva er det opp døren? Nissen? Særlig at det kommer noen hit da. fem! Ja. Beste kortet han kan få da. Det er kjære hjemme så, vet du. Nei. Det er kort. Vil du spise med salat? Det er strammen her. Skal vi hvert øyeblikk dra hjem fra hytta. Det er veldig kaldt her. 10 minus. Så
Det er siste ånden på verket nå. Der, ja. Må du vaske hjelpa? Ja, vaske hjelpa. Faen, det er rom nå. Det er helvete vann, jeg sikkert fryser og...